Vi skal snakke litt om største felles divisor mellom to tall. Selvfølgelig forkortet til SFD på norsk, eller GCD på engelsk, for Greatest Common Divisor. Og jeg kommer som regel til å bruke din engelske notasjon, fordi matematikk er jo et universalt språk, og veldig mye av litteraturen for matematikk er jo derfor på engelsk. Du har kanskje allerede opplevd engelskspråklig pensumlitteratur. Men største felles divisor, det er følgende. Hvis vi sier at vi skal ha største felles divisor for to tall, la oss ta for eksempel 10 og 15, så er vi ut etter det største tallet som deler begge de her to tallene. Og en måte å gjøre det her, i hvert fall for små tall, er å gjøre det for hånd. Så bare for å ta et eksempel, nå har vi jo 10 her. Og hva er alle de hele tallene som 10 er delelig på? Vel, 10 er jo delelig på 1. Vi trenger kanskje ikke å bruke likhetstegnet. Men det er 1 deler selvfølgelig tallet 10. 10 er delelig på 2 og 5 og seg selv. Og der har vi alle heltallene som 10 er delelig på. Eller alle tallene som deler 10. Tilsvarende kan vi gjøre for 15. Det er naturligvis delelig på 1. 15 er delelig på 3 og 5 og 15. Så største felles divisor, det er rett og slett det største tallet som dukker opp i begge de her to listene av tall. Og det er jo i det tilfellet her 5. 5 er en felles divisor som dukker opp i begge. Vi har også 1 som dukker opp i begge. Men 1 er mindre enn 5, så vi er ute etter 5 her, som derfor er den største felles divisor. Dersom vi ser på et annet tallpar, og jeg skal prøve å velge et lurt tallpar. La oss ta 20 og 21. Kan vi prøve å finne største felles divisor mellom dem? Vel, 20 er jo delelig på 1, og 2, og 4, og 5, og 10, og 20. Så her har vi alle divisorer for 20. 21 er delelig på 1, og 3, og 7, og 21. Så hva er største felles divisor mellom 20 og 21? Så det ser ut som 1 er det eneste tallet som dukker opp i begge de her to listene. Det vil jo si at ingen primtall dukker opp i lista over tall som deler begge de her to tallene. Og vi kaller derfor det her fenomenet, altså 20 og 21, sier vi da er relativt primisk. Relativt primisk, fordi de har ingen primtall som deler begge de her to tallene. Et fint resultat av det er jo at hvis vi da ser på brøken mellom de her to tallene, 20 og 21, det er jo da at hvis vi skriver ut primtallsfaktoriseringen, 2 ganger 5, det blir 2 ganger 2 ganger 5, og 3 ganger 7, så ser vi at den brøken her kan ikke reduseres, fordi det er ingen felles faktorer mellom de her to tallene. Som betyr at 20-21-deler kan ikke reduseres til en brøk med mindre heltall. Derimot, hvis vi ser på brøken mellom 10 og 15, 10 og 15, de har jo begge to faktoren 5, så 10 er jo 2 ganger 5, og 15 er 3 ganger 5. Og her kan vi jo stryke 5 mot 5, og ende opp med 2 tredeler, som betyr at vi kun reduserer brøken 10-15-deler ned til 2 tredeler. Fordi de har en største felles divisor som er større enn 1. Så bare for å skrive det her på en litt mer matematisk måte, så sier vi at største felles divisor
mellom to tall, A og B, to naturlige tall, selvfølgelig. Det er det største tallet, altså maks av en liste med tall. Og den lista med tall er jo heltall, altså D som er heltall. Kanskje utvide denne her litt med det samme. Som er slik at D deler det første tallet, og D deler det andre tallet. Så med andre ord så er det det største tallet D, der D er et heltall, som er en divisor i A og en divisor i B. Så det er bare for å skrive det på den mer rigorøse, litt mer formelle måten. Unntaket her er jo selvfølgelig hvis både A og B er null. I så fall så vil største felles divisor være null.